Hejsan, välkommen tillbaka till en ny video. Vet du vad? Idag är vädret så otroligt härligt. Bortsett från att det blåser lite, men är ju otroligt härligt att bara kunna sitta här i sola, solväggen som vi kallar det. Det är därför jag också myser lite så med ögonen. Jag klarar liksom inte att ha dem helt öppen och så länge jag får sola mitt i trynet. Men jag tänkte det var ärligt en passande anledning till att sitta ute och så starta videon här. För idag så tänkte jag faktiskt att jag skulle visa dig hur gröna fingrar jag har, eller hur lite gröna fingrar jag har. Jag vet inte om det är på grund av säsongen eller hur vi är i kalendern eller i förhåll till att det sola skinner eller vad det är. Men jag har plötsligt fått för mig att jag ska pröva och plante min egen chili, helt vanlig ordinär röd chili. Och då har jag rätt och slett gjort det så enkelt som att jag har köpt en färdig pose på en butik med jord och frö. Så jag tänker som så, jag ska inte göra det här ute. Så då tänker jag att vi sticker in en liten tur och så fortsätter vi videon där inne och så ska vi se om jag klarar att få gjort det riktigt. Och så kommer det till att fortsatt ta lite grann tid då, för vi får en plante som förhoppningsvis kan ge oss någon deilig röda chili. Kom an. Den posen här, den köper du väl egentligen bara på en butik i närheten av dig. Vi ska inte driva med reklam, ska vi väl? Nej då, vet du vad, det är inte något att lägga skjul på. Den här har jag köpt på Europris för en sum av 40 kronor. Jag vet inte hur många chili jag vill få ut av den planten här, men i en sån packe med är det 80 gram eller 90 gram på Rema 1000 för exempel, kostar som regel 19,90. Är det väl? Så i utgångspunkten så ska ju det här bli billigare, hvis vi är heldiga med resultatet. Ja. Capsicum annum di Cayenne. Bäst för december 23. Lite ledlös på hånden, så jag är inte säkert det syntes så gott, men jag sa i alla fall vad det var. Det ska nå då plantas i denna posen. Så stod det också vi ska följa bruksanvisningen. Klipp posen med sax cirka 8 cm från toppen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Blev det för kort? Då är det bruksanvisningen det är något fel med, inte mig. Ta ut posen med frö och dryss fröna jämnt fördelt över jorden i posen. Och kunde ju jag varit lite vanskelig då och sagt att det är ju inte någon jord i den posen. Jeg regner jo med at det er papirposen de snakker om. Skal vi se. Jeg tror det går. Vier den ut, stapper den litt ned. Herregud! Skal ikke komme og kødde med øyemålet i hvert fall. Jeg vet ikke om det kommer frem på videoen her, men det blir litt mørkt nede der. Men der er det. Så det er 1 cm fra kanten. Og da kan vi ikke klage på øyemålet i hvert fall. Det jeg nå da skal gjøre, det er egentlig også drysse frøa oppi der. Skjønner jo fortsatt ikke hvorfor jeg legger ned den saksa etter hver gang jeg har brukt den, men det er litt sånn, det er meg. Det er vel litt det at jeg liker at det skal være ryddig, jeg skal ha orden, ikke sant? Det skal ikke bare flyte rundt. Jeg synes ikke gjerne særlig. Jeg tror jeg, det står ingenting om at jeg skal dytte dem ned eller noe sånt, så jeg lar dem egentlig bare ligge litt sånn i topplaget, kaller vi det da. Ikke sant? Så noen syns, andre syns ikke. Og så er jeg vel passende med en sånn bestemor-tallerken med rosemotiv. Setter vi den oppe på der, så skal det vannes godt, og så skal den settes varmt. Jeg hadde jo aldri satt den i fryseren uansett, men du skal sette den varmt. Og så, når det begynner å spire og gro,
så skal du gjerne sette planta I sola. For det står, når det begynner å spire, så må de plasseres I tilstrekkelig med sollys. Om plantene blir for store for posen, kan du plante de om I hagen eller en større potte. Og NB tåler ikke frost. Så da det vel bare å gi inn en liten dose med vann. Men jeg har ikke lyst til å... Da gjør vi sånn. Da vil jo det vannet trekke ned I jorda her. Og derfor jeg bruker en tallerken under, da. Det jo selvfølgelig fordi at den posen tipper jeg på at det kommer til å bli våt etter hvert. Kanskje revner. Selv om han satt inn med noe sånn der avlup på innsida, så han skal kanskje tåle vann, sånn sett. Men når du vanner da, søler du på utsida. Ja. Ta-ta, da har vi en reddare I nøden. Men jeg tror vi bare gjør sånn, ja. Og jorda jo selvfølgelig fuktig på toppen her nå. Den kan ta litt til. Jeg vet liksom ikke om du klarer å ta liv av en chiliplante. Og I hvert fall ikke før han har kommet opp fra jorda. Sånn, men nå blir det spennende å se. Jeg vet ikke hvor lang tid det her tar, om det tar 2 dager, om det tar 5 dager, 2 uker, 1 måned, før det eventuelt skjer noe. Men det kommer vel kanskje litt an på hvor flink jeg også til å følge med på det greiene her. Og vannet, og ikke minst, sørge for at han også får sollys. Men så lenge været med meg, sola står på himmelen, så skal planta få så mye sollys han bare gidder. Og så får vi se resultatet etter hvert. Men du, det jeg kanskje glemte å si innledningsvis da, det jo det at en chili, altså vi har den Scoville-skalaen på hvor sterkt forskjellig krydder og til å si hele forskjellige planter chiliplanter, som da inneholder caspasin, og sånn som den her, den inneholder ikke mer enn rundt 5000 Scoville. Høres jo helt vilt ut når du sier 5000. Men sammenlignet da, med Carolina Reaper, som helt her oppe liksom, på 2,2 millioner Scoville. Ja, da skjønner du at det en forskjell. Jeg har aldri smakt det. Kan hende jeg gjør det en gang, men akkurat nå så koser vi oss med rød chili, og så ser vi om det blir en grønn plante med noen fine røde frukter etter hvert. Og du, jeg tenker at jeg lager den videoen her, klinker den ut, og så tar vi en oppdatering underveis, når dritten har spiret og grodd litt, og så skal vi se når vi selvfølgelig får en fullverdig plante, og når det noe å høste den, og så skal vi selvfølgelig smake. Det bedre enn de I butikken? Jeg håper egentlig det, for at den der chilien du får kjøpt på Rema og sånt nå, smaker jo ingenting. Kan like å bare la det være. Jeg synes det veldig opp og ned I hvert fall. Men du, nok om det. Hva synes du om videoen? Har du for eksempel plantet chili før, eller noen andre typer krydder? Ja. Ikke basilikum eller noe sånt da, men yes, du skjønner. Og med det så tenker jeg at vi bare runder av her fra mitt kjøkken, og så ses vi I neste video. Ha det bra! Hei!